Her er da dagens campingturist på tur, på Stord. Nymoderne campingvogn, anno 2013. Det mangler litt bak, men nå begynner dette sånt på lærerbarn. Veldig stygt campingvogn med stropp. Jep. Det er da ikke alle som har følgebil med seg når de skal på campingtur. Store spørsmålet er, kommer han helt fram? Ja, det var det da. Kjøretøyet som dreier vogn nå er da altså en traktor, firestrekker med lettapparat. Han skal da til Sponavik camping. Hvis han kommer så langt. Hvis han kommer så langt. Og som dere ser, så er det en traktor som dreier bort nå. Ha ha ha!
norske bønder på campingtur. Ja, det skal være givet. Nærmer oss nå spunner vi camping med stormskritt. Jeg vil kalle dette for dagens turist. Da er det bare noen få hundre meter igjen, før turisten er framme. Ja. Hvis han kommer fram. Det er det som er det store spørsmålet. Kommer han fram eller ei? Går dette bra, så går alt bra. Dagens komedie. Som sagt, bønder på tur. Der har de ikke tid å bruke bil, de bruker traktor og reiser på camping. Mye billigere kan skrive på skatten. Mye billigere kan skrive på skatten. Dieselforbruk på kilometerne. Huff, målet er nå straks nådd. Og det ser ut som det vil gå bra. Ja, ja. Bønder på byen, som sagt. På campingen. Da snart halve bakkosten av camping og du utrevet. Begynner nå å legge deler og deler ifra seg på campingen. Det kan jo da være reserve, det er da kjekt da. Og som dere ser, så er det da en stroppa bak. Så går bakkant til døren og frem, for han er bakveien på plass. Så ikke ting hun skal dette ut. Jeg stopper. Det stod pause. Det var også.